Og borti her så har vi da bermen. Dette bermen. Hva kalte du oss? Kule gutter. Han rodde seg bra inn. Dette da stedleder Gerhard Kjøli. Dagen bra? Ja, jeg har ikke klaget enda I hvert fall. Du har ikke klaget enda, nei. Ikke har hørt noen som har klaget helt, så. Jo, da klager nå. ja, det var bermen her borte, ja. Og Roger klager for at solen så sterk. Ja, så har han glemt at solkrem stak. Nei, jeg har ikke det. Inni her, da skjønner du. Inni her, så Bergensgjengen. Her de. Her sitter de og koser seg. Koser seg. Du har en pølse, jo. Du har en pølse. Han sprakt, jeg vil ikke ha han. Faen, så kresen du Ja. Og ute her. Her foregår det. Men ikke for bergenserne, for de sitter her. Men der. Her inni her har vi Pettersen. Dette Pettersen sitt domene. Han styrer her. Hvordan har de det I dag? Jo, bare bra. Så flott. Det kjempefint. Det gode pølser her å få? Det her det utmerkede pølser. Så flott. Skal det være noe? Nei. Og ute på stripa, så finner vi sikkerhetssjef nummer 2. Hvordan dagen I dag, Kåre? Ja, helt fantastisk. Helt fantastisk. Det jo bare vakkert. Det bare vakkert. Da smeller vi oss bort her til sikkerhetssjef nummer 1. Hei, hei! Hei! Og så fin I målet, da. Ja! Det tyder på at det går bra I dag. I dag går det bra. Kjekke folk her, Røyter. Kan ikke klage på det. Nei. Koser du deg? Ja! Adrenalinet går I årene, da alt bare helt easy. Da det mye å gå på. Miss Mary? Where is Miss Mary? No, she's back home. Oh, she's back home. Yes, making me dinner. Ah, yes. Fantastic. Looks like he's a little bit hungry. Yeah. Probably dead. Yeah.